Det var litt høy spenning og strøm da, så... Nei, hva det var problemet var? Det problemet var jo at det var litt... litt mer sånn. Ser det bra ut nå? Vi driver og bygger en batterielektrisk urban concept car, en bil. Og vi... vi bare viste dere hvordan hva vi egentlig gjør her. Mamma og pappa tror ikke undervisningen har endret seg siden barneskolen. Mens andre vet at vi har vokst opp. Noen tviler mer på konsept. Og andre ser jeg bare glansbildet. Ganske mye fancy. Nå skal jeg vise dere en modell vi har jobbet dritende med. Det er viktig med detaljene I disse modellene. Det en fin god modell det der. Vi 14 studenter fra 7 ulike fagfelt og 4 ulike nasjoner. Sammen jobber vi for å lage Europas mest energieffektive elbil. Det som unikt med konkurransen I år at elbilklassen og solcelleklassen har blitt slått sammen til en. Det har gjort at I år har vi måttet montere solcellepanel på elbilen vår. Guttene mener jo at bilen egentlig en helt ny bil, selv om den ser lik ut, for motoren ny. Vi veldig takknemlige for all støtte vi får fra sponsorene våre. Vi har jo både store selskap som Det Norske Veritas og små lokale sponsorer som leverer mer spesialiserte deler. Og vi hadde ikke klart det uten støtte fra lokale og nasjonale støttespillere.